det er to ribber som skal gå til en yacht. Og det er jo helt uvanlig for oss. Vi er jo innenfor offshore og leverer ganske mye båter til FRC, som er litt annen type da. Så dette er et helt nytt konsept for oss, og vi har hatt veldig stor hjelp og nytte av de også skal bruke dem. De har vært veldig ofte på besøk med oss og fortalt hvordan de vil ha det. Så det er vel en stor fordel for oss. Hvor nøye har de vært i sine spesifikasjoner på hvordan de vil ha båtene? Nei, de har gått grundig til verks. Vi har gjort forbedringer underveis, så de har vært nøye. Det er en kravstor kunde der har fått det. Det kan vi jo trygt si, for at det, både lakering og annet skulle jo være litt bedre enn hva vi er vant med. Da. Så det kan vi se på båtene, at det er jo litt mer shiny eller en vanlig båt. Da. Ha ha ha.